Det var to små som var ute og lekte. Han heter Per og hun heter Kari. Og plutselig så ble han Per tissetrengt. Og så selvfølgelig, de hadde jo ikke noe sjenanse for hverandre. De var små, det er jo ikke sånn som vi nå i denne tida, vet du. Vi snur oss nå gjerne litt bort da. Så drar han ut i det lille stellestittet, så står han og tisser. Og så står hun Kari og ser og blir mer og mer forskrekket. Så sier hun, å helleflet, er den så liten? Vet du hva hun får til svar? Den er vel ikke nødvendig å lage flere meter for å tisse.